Sondre Fosnes Hansen, en av to som sto hele matchen i årets første treningskamp. Hvordan var det å være ordentlig i gangen? Veldig deilig. Det føles egentlig ganske bra etter kamp også. Så ja, det var veldig godt å komme i gangen. Å spille på hjemlig plass på Gullskogen foran skolen har gått på og få seg en scoring foran elevene som går på skolen nå, det er jo, må være en fin start på sesongen. Ja, det er kjempestart på sesongen. Det passer bra at det var klassen til mamma som så på også da, så det var jo veldig gøy. Så ja, litt throwback kan man si. Kampen har jo ikke blitt TV-scenen, så kanskje ikke så mange som har sett scoringa di, men kan ikke du ta oss litt gjennom den? Ja, det var vel corner først, tror jeg. Så legger først Marco inn, jeg header den tilbake, og så går den ut boks igjen. Så vet jeg ikke om det er Marco som får den i beina igjen, og så egentlig veldig likt som målet jeg skårte på 16. mai. Tar litt av det samme løpet, bare på motsatt side av banen, og så veldig bra innlegg da, av Marco, først og fremst. Og da var det egentlig bare å få hodet på den. Og kampen generelt ender 1-1 mot andre divisjonslaget Arendal. Hva tenker du om de 90 minuttene som ble spilt her? Nei, vi viser jo at det er vi som er det beste laget. Stort sett hele kampen. De kommer jo til veldig lite. Både offensivt og så defensivt. Og så vi styrer mye. Vi har hatt veldig mye fokus på det offensive. Av hva vi skal gjøre. Og vi kommer veldig til mange gode muligheter til å skape mer. Da. Så det er jo positivt. Og så er det bare å sette mer trykk på selve boksen. Enkelt og greit. For din del så har det vært noen uker med preseason og trening nå inn mot den matchen her. Du har jo sett sharp ut, stått mange økter og fått litt stabilitet virker som. Kan du ikke prate litt om oppskjøringen så langt for din egen del? Nei, jeg hadde jo først og fremst en veldig god offseason der jeg fikk trent jevnt og trutt. Noe jeg ikke har fått gjort de siste årene. Og det merkes nå. Nå har jeg vel stått absolutt alle øktene så langt. Det merkes på kroppen. Mer fit, bedre trent. Og det merkes også på fotballbanen. Så det er egentlig bare å fortsette på det gode stimen man er i nå. Deilig da, å få stått 90 minutter her og kjenne på godfølelsen etter det. Det er veldig deilig. Jeg trodde ikke jeg skulle spille litt i dag, men det gikk jo veldig bra da. Så ja, bare bygge videre. Da tar vi med oss det. Ja, helt riktig.